Historier er magiske for meg fordi det setter ting i perspektiv. Jeg liker når andre forteller meg sine historier. For jeg liker å lytte og forestille meg hvordan det var da det skjedde. Hver eneste dag hører jeg historier om ting folk har opplevd, og som kanskje gjorde dagen litt annerledes. Historier beveger seg hele tiden, og det er sjelden en historie er helt lik hver gang du forteller den. Da jeg var liten, fortalte vi hverandre spøkelseshistorier, og jeg leste mange bøker for å ha mange å fortelle. Det som ble et problem var jo at når jeg fortalte de flere ganger, så begynte jeg å tro på de historiene. Og det jeg liker aller best er når du forteller en historie, den begynner å leve sitt eget liv. Og det er fordi at de som hører den, legger til ting eller endrer på den, kanskje mens den fortelles.